Ja, da må vel det, skal vi se her, skal vi starte opp her, akkurat ved å få med det her skipet. Jeg har ikke prøvd da, her det blir jobbfrutur, nummer 1. Det skipet er vel søsterskipet til North Carolina, en tier 8 premium skip. Jeg er jo en kollektor da på World Warship, så jeg visste at jeg før eller senere kommer til å kjøpe det her skipet. Uansett, så da kunne jeg liksom godt bare kjøpt det, nå. Jeg kjøpte sånn en pakke da, med, så jeg fikk litt ekstra greier, gull og sølv og masse flagg og sånn, så... Jeg er kanskje litt kostbart, men... jeg tar meg råd til det, for jeg vet at jeg, det hele skipet kommer til å spille... kommer tilbake til det, hele tiden. North Carolina er et... det er en bravler, et skip. Det har vi han. Åh, se hvor fin han er! Åh, lalalala. Det som er dumt er jo at kaptein startet helt på null. Det er jo litt synd. Jeg kan ikke retrain den som kapteinen har her på North Carolina. For jeg får en sånn penalty på den, mener jeg. Jeg er ikke helt sikker på det der. Hva skal jeg spørre her? Hvis jeg kunne gjort det, så hadde jeg jo slått en flue i en spekk, altså. Jeg driver og trener den kapteinen opp til skills nummer 4. Og jeg begynner å nærme meg, jeg er ikke så langt unna. Jeg kan jo også bruke sånn poeng her, men da må jeg bruke... ja, de her er han. De der tror jeg det er. Jeg er veldig ny på det, for det der er en ny funksjon som kommer inn. Se her, jeg kan bruke 3 poeng, og da bruker han 8000, ja. Da bruker han Converted XP. Jeg kunne gjort det, men... Hva er det han heter for noe? Cloud Reed. Når det er kjæft så mye nye greier, så er jeg litt usikker, for jeg skulle sotte den her inn i... Går det der an? Cloud Reed, det må jeg huske. Cloud Reed, ja. Det ser ut at jeg kan faktisk gjøre det. Her har vi han, Cloud Reed, og da har jeg med de skillsene som er på noen... Nå går det altså an! Med på før så kunne man ikke gjøre det. Så, men da er det kjempebra. For da kan jeg bare pendle med... Eller vet du noe? Jeg håper ikke jeg har gjort noe kukdukt over, altså. Assign Commander. Er det sånn at jeg må klikke her? Hvorfor får jeg tilbake? Der har jeg han. Det her er så frustrerende, jeg ser. Der er det.
Clemson to Alabama. Yes, ok, da har vi ordnet med kaptein der. Nå ser du på statsen på den her, det heter Detective Right Eye. Det der det er faktisk 15,7, og den her er også den samme. Han har det samme gunnoppsettet. Så hvor mye A-defense, 87, ok, den her har faktisk bra mye mer i A-defense, artilleri 92, artilleri 91, har faktisk litt bedre på gun. Ok, la oss kjøre på med... Kjør på. Stein har hoppet rett inn i en 10-8-kamp, så det er kanskje ikke helt bra, men... Se, nå kjenner jeg ikke skipet, jeg er helt ny på det, og... Så er det ikke optimalt å bygge 10-8-kamp når du kan spille på en del kamp, og så husker jeg ikke om jeg hadde premium, jeg tror faktisk ikke jeg hadde. Altså sånn medlem, premium medlem, så... men, jeg skal prøve å være forsiktig. Ikke var for overrivelig. Da tror jeg at det skal gå bra. Ok, korten. Ja, jeg spiller det før. Det er ikke mitt favorittkort. Det er sånn... alt avhengig av hva destroyerne gjør her. Det er to stakker vi har mot to. Vi har også noen 10-9 radar. Glemte jo å ta på flagget også, selvfølgelig. Jeg glemte stanget å ta på flagget. Skal vi legge oss til venstre her? Nesten se hvordan i zoomet, hvor han har tenkt å gå. Og der, Karl. Isumu, hva har du tenkt å gjøre? Rangen er... Oi, 21,1. Ja, det... Jeg tror det er samme som... Nordkaroline her. Problemet er jo hvis jeg dukker noe opp med... imot 10-8 og 10-9 på A og B. Jeg håper jo at han der karen som kommer av med meg i zoomen, du må da bare... Hvis ikke så blir det en kort kamp. Enemy force sighted on the horizon. Det er jo treff i hvert fall. Åh, må passe på å følge deg i zoomen der.
dead ahead. Okej, vi ska bara hålla oss lite bak där. Den här öja här. Concentrate fire on the designated target. Men i zoomen kan fram så kan jag kanske hjälpa med. Torpedo. Det är satan, så jag förbannar det jävla dig. HF spammer han, vet du. Jag må bara hjälpa han som är i zoomen där, han må ner. Taking the lead.
pacing her. Mm. 8000, nydelig. Shit, å få det der i zoomen, altså, han tål det! Men så har vi ikke prøvd å fære så langt til ifra, han må være... Og skjønner han er i trøbbel, så... Han er veldig så seg ferdig, jo. Zoomen, om det er den neste jeg får etter North Carolina. Ja, nå det støtter der. Nei, jeg får ikke kills, dessverre. Egentlig ikke, når det blir så stor forskjell på... Nei, jeg har ikke kjøpt premium, jeg har det betyr at man gjør det. Ja, vi skal i hvert fall spille i 7 år, altså. Da fikk jeg en container! Hva er det for noe i regjering? Vi må prøve den.
450 free experience. Ja, det er. Man kan ikke klage. Vi får se hva vi har av kamuflasje vi kan se på den her. Ja, nice. Så vi kanskje får noe Division-spilling. Og den skal se på... skal sammenligne farten på de her to skipene. Nordkolorida, den har altså... 27,5. Og samme på den. 760 til 13,8 i rødde. 710. Norkolina kan faktisk skyte på 20 kilometer. Det er faen rått, altså. Du får beklage at det ikke blir så mye spilling her. Jeg liker å gjøre folk oppmerksom på det, altså. Tid å sette opp Division. Ja, men det er jo en fordel å spille i dag. Jeg har altså spillet en del i landet, så absolutt på en søndagskveld er en fordel å spille med andre folk. Men det tar litt tid å få da.
skal bare ordne meg litt til. Start tilbake. Ja, det här kommer bli en stark diversion. Jeg har ikke spilt på en uke, så jeg må bare si fra at vi må bare... Roger, proceeding to assist you. Oh, TNE, oh, 2TNT. Så nå er jeg veldig, veldig utkjent farvann. Jeg burde jo følge de her to, men...
så møter vi på noen tider av TNO, så er vi er ferdig. For guds skyld håper at de her andre... Yamato, sing, jeg er så kong at jeg lagde kjøttkaka av meg, altså. Kommer oss la med de andre storingene her. Å få lagt om båten her, så ikke jeg... Vi skifter si igjen på gunneren, og...
shit. Torpedoes to port. Det är överallt. Stopp och sink för satan. Åh. Torpedoes astern. Oj, 11,030. Åh, satan för träff. Klart det var tier 8 å gå rett i fronten, det er kanskje ikke det lureste, men det er, for å si mye ærlige mening. Nå gikk jeg faen med fred å få, altså. Nei, vi tappte denne kampen her, det er ganske godt. Som sagt.
But it's funny, yeah. Finally, tier 8-kamp. Nei, tier 8-kamp, det kan vi like. Oi, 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 det her kan vi like. Oh. Dogstar for leda. Dagsas var kruser, det er kanskje ikke det. Mellom 7-8 line her, altså hvis vi går ned gjennom her en plass. Åh. All forces, provide cover for that target. En av de modulene jeg satt på, det var faktisk en akselerasjon på motoren, for jeg hadde en inne som jeg hadde vunnet, hva det var. Så at den akselererer mye fortere enn hva, omtrent 50% mer. Og det kan absolutt være en fordel hvis man kommer inn i prekære situasjoner. Nei, jeg liker ikke øye. Åja, alle ser ut til å gå her. Det lykker sånn. Det lykker sånn. Det er så artig hvis du tar en skip på denne båten her.
Ja, det är fordrat att gå upp här, men är det en destroyer här? Jag vill inte, det var för en destroyer på den andra sidan, så det är möjligen en destroyer här. Och navigera med öjda är aldrig likt. För att det är som sagt, du kan inte styra på rätt på öjd. All stations, concentrate fire on the target. Så jag likar det här skit med här. Det är, oh, det är liksom... Nu skulle det vara sagt att jag har ju spelat den med North Carolina också. Och det är ett bra skit. Det är inte det raskaste. Det är inte så rask som Bismarcken. Och den har inte torpedo som Bismarcken har att försvara sig med. Men... oj, oj, oj. Helvete också, det tydde han stod i ro. Fan också, helvete, det gjorde han ikke. Thank you.
Det kan vi ikke. Han er ferdig, mann, altså. Hva kom det der skipet fra? Colorado. Ja, det er ferdig. Nei! Torpedo, torpedo, torpedo. Torpedo, torpedo. Av og til så vinner jeg kampene. Går litt for fort. Satan, det er destroyeren, altså. Hva skader det gjør? Det er jo helt utrolig. 1900, det er jo. Man åker tur på toalettet, ja! Ja da!
Både Bismarck och Tirpitz i lag. Åh, kära Gud, icke la oss få en 10-10-kamp. Vad är så snill. Icke 10-10. Okej, ja, det är Monsieur. Jag vill tro att de som spelat den har faktiskt god pärling. Fallen har tagit det där ute. Aj, jävlar. Han är död. Stöt, han stänker. Artig. Thank you.
location of a strategic target. Herregud, altså, at han ikke vinker og vinkler seg, det er jo... Gjør seg så lett target, altså. Helvete, altså. Torpedoes to starboard. Received. I'm on it. Thank you.
The ship is on fire. Concentrate fire on the enemy warship. Altså, hallo! Skal du ikke faen henne sette 100%? Dårlig kamp her til familien. Jeg har jo ikke noe som er... Noe mer enn gønner på Bisparken, sa jeg. Ja, nå kan man med meg sånn, du treffer ikke noe. Yes, it was bad, of course. Jolla her. Push, yeah, push, push.
okay. Ska vi spela ströjan? Åh, herregud alltså. Ja, ska vi se. Till 7, vad vi har här. Har vi något här? Akatsu, ja. Vi har ju faktiskt den ströjan där. Och den är ju faktiskt 10 kilometer. Okay, vet du, men hva skal vi ta her? Ti kilometer. Peiling på klubben som jeg skal bruke på. Men det er vel den her, skal vi se. Den skal vi ta. Snøring, altså jeg kan ikke ta det uansett. Jeg har på følelsen at den der turen kan være litt viktig å ta. Ja, det här kan bli väldigt artigt. Oh, 50! Oj, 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 oj. 50 till andra laget. Så gå dit.
faen, det er... Smoke screen set. Sir.
there though. Main turret critically damaged. Fala aí, Leandro. Tchau, Leandro. Alltså, destroyer, då man har gått ner någon tera, alltså, för fan, det ser ut, det är helt ohärtiga, det är fräck. Ska vi laga en liten film, vet du, så. Oh,
Och där var det regulärt höjda, ja. Det blir en full träff med den här. Åh nej! Nu blir det två träff. Nej, det är träff. Satan, han har lite flux. Här. Thank you.
kontroll og G. Ja, ok, nok for takk for følge. Vi må ta oss en liten rolig kveld. Å, artig kamp.